var en gang en mann som gikk ute og gikk tur med hunden sin. Og plutselig så mistet han våpen. Ut på ettermiddagen kom det en liten mus. Den smatt inn i våpen og pep. Dette skal være i huset mitt i natt. Etter en liten stund så sto det en frosk utenfor og spurte. Hvem som bor her i våpen her? Pilemus, silkehår, hvem er du? Fiskerøsk, langelag, kan jeg få båt med deg? Ja, bare kom inn. Etter en stund kom det en liten harende hoppende. Hvem er det som bor i denne våpen? Pilemus, silkehår, fiskerøsk, langelår. Hvem er du? Jeg er Halman Hoppsadam, så kan få bo sammen med dere. Ja, bare kom inn. Nå var det tre stykker som bodde i våpen, og det var veldig varmt. På kvelden kom det en rev og stoppet foran våpen. Hvem bor i denne våpen? Pilemus, silkehår, fliskeflask, lange lår, haremann, hoppsadans. Hvem er du? Revemors, skinsefrans, stannefrans, da skal du bo med dårt. Ja, bare kom inn. Nå satte fire inn i våpen og tittet ut. Plutselig kom det en ulv forbi og stanset med våpen. Hvem er det som bor her? Pilemus, silkehår, fliskeflask, lange lår, haremann, hoppsadans, revemor, silkesvans. Og hvem er du? Jeg er Øyvind Ardimet. Kan jeg få bo sammen med dere? Ja, bare kom inn! Ulven smøt seg inn i våpen, og nå var det fem der. Etter en stund kom et villsvin forbi og stanset og spurt. Hvem bor i denne våpen? Pilemus, silke, fliskeflask, lange lår, haremann, hoppsadans, revemor, silkesvans, ulven aldri mett. Og hvem er du? Jeg er villsvinet Trinebjørk, kan jeg jo bo i båten. Hvis du ikke er så tykk. Å nei da, jeg skal gjøre så liten jeg kan. Nå sakte seks inn i båten, og det var veldig trangt som at de ikke, nesten ikke kunne røre seg. Så knakk det i en kvist, og så kom en bjørn tassende. Jeg bor i denne våten her. Pilemus, silkehår, fliskeflask, lange lår, haremann, hoppsadans, revemor, silkesvans, ulven aldri mett, villsvinet, trynebrett. Hvem er du? Jeg er banker for labbediger. Kan få bo lommet, ok? Vi kan ikke la deg få komme inn, det er ikke plass. Og ja da, trykk dere sammen, så går det godt. Men da må du ikke gjøre deg så bjei. Bjørn gikk inn i våpen. Nå var det sju som bodde inni der. Og plutselig så merket mannen at han hadde mistet våpen. Mannen og huen snudd for å lete etter våpen. Huen løp til våpen og så at det var noe som rørte seg i snøen. Da begynte huen å bjeffe. Voff, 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 voff. Alle dyrene sprang ut av våpen og inn i skogen. Voff, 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 voff. Så kom mannen og tok på seg våpen, og han skjønte ikke hvorfor våpen var så varm.